Gruppa vår består av lærerutdannere fra skolen og fra Institutt for lærerutdanning. og Vi skal jobbe for at studentene opplever de to læringsarenaene som en helhet. Tema for prosjektet vårt er kontaktlærerrollen. En av de sentrale oppgavene til en kontaktlærer er elevsamtalen. I prosjektet skal derfor studentene få trene på elevsamtaler sammen med lærere, erfarne lærere fra både ungdomsskole og videregående. Prosjektet skal hjelpe studentene å koble det de lærer på campus med det de lærer i praksis.